I oppgave 1 så har du helt riktig svar. Og det er fordi du har satt tallene over hverandre på riktig måte. Så kommaene står riktig, og enerne og tierne og så videre. Det du kunne ha gjort for å gjøre det enda tydeligere, var å sette på en komma og legge på så mange nuller, slik at alle decimaler, altså alle tallene hadde like mange decimaler. Men dette her ser ut som du har full kontroll på, så det var bra. Du har også klart minusstykket. Det er fint. Delestykket vet jeg ikke hvorfor du ikke har prøvd deg på. Her er det jo 453 delt på 3. Dersom dette hadde vært penger, hadde du ikke klart å dele 453 kroner på 3 personer? Tenk gjennom det. Hva hadde du gjort hvis dette var penger? Kanskje du hadde startet med å dele ut en 100-lapp til hver? Og hvor mye hadde de hatt igjen da? Hadde du klart å dele resten? Denne oppgaven tror jeg du får til. Og det oppgaven har du klart helt fint. Flott med komma på riktig plass. Du har også klart å gjøre om fra centimeter til meter, og fra gram til kilogram. Det er veldig bra.